Det var fire mølager til første lødna. Her får AB'na gå av deibelstøve, og evrar ble stendur velfire. 32 minutter farner, ta Eli Simonsen teker fryspark og gåare støve, men ongen rækar bulten. Bant fyrir håndleik det Roe Danielsen som selger seg. Rudolf Eliasen spiller Stefan Kalsø Frujam, Kristoffer Jakobsen, og så 1-0 til KI. Kommen inn i 17. håndleik røyner AP seg fra en deibelstøve. Alex Mellomgård teker, men innskiftet Høgne Johansen sender bulten vid søgn av. Her det ble som sender Kenneth Jakobsen av sted, men Jakob stender vel. Så igjen røyner Rasmus Nilsen av prika bulten i Male. Vi Miskais i 17. håndleik og KI Toftir. Nils Danielsen spiller bulten, AB-verjan Svikur, og så 2-0 til KI. Erland Danielsen setter bulten i nete. Og klaksvingar overfekner. KI røyner atter, Aristide Skallaran og Kristoffer av røttons sted. Kristoffer får en luknande mølaga træt, men kiksar. Ek okkort her etter ta AB-venjaren Allan Mørsker skifter seg sjálvan inn fyrir Rasmus Nilsen. Vi i Ivetøyne, og Erland omageret som næsta mal ut distenon. Og hinna da noen slåsar 0-2 Vesturverjan. Berger Midtjø for han finna målaga, men Sigrid Askan kommer vel ut og Aura kvar. Så hese målagen, Fodgen. 5 minutter etter fyrir halvage og gestene ferdig all opp. Bulten vil sende fram til Henrik Rupaksen, snøyde trutjar B68 var, og så prikker Gunnar Haraldsen bulten til Tor Ingar Akselsen, gjør et trekk og hugger til. 1-0 som også var stående ferdig var til halvdags. Nu råknet de fleste vi at heimali for å trusta beina veien i 17. halvdagen. Såleis ble ikke, og i stedet det 0-2 Vestur som ferdig negra risa malmølagar. Ricardo fer den fyrsta til skått og Johanna for bant fram vi. Og så gjerne skalla Johan Petra Stankon innledger fra Ricardo og pum. Som halvdageren Loje kommer B60 mar inn i disten, her bjergar Trygg vi hotna sparsene fra Magnus I. Olsen. Nu brenner av bauen endon, atter Ricardo, tvøyde seg, men atter for bøtteren bant fram vi. Clement Matrass røysene nærvi, tverferer. Først rekar skallaren tvørstreie, og så gjennomfører han ikke skåta at han kommer standa vel fyri etter hotna. Tøyene vi gang undan kjapper 36, og 28-4 sitter venjaren Michael Thomasen, brauer sin sjur av vettlen for å få mer tingt i albe. Og sies ma at dette var en sera skilagå Argir. 5 minutter etter av Disnon, Boje Hermansen sender bulten i Brostein, og sjur legger bulten for føttene av Magnus Olsen. 8-8. Årstadsfela i truste nå for å få alt tro i stiene. Skallaren fra Boa for vi syner av, og så igjen Høgni Estrøy nær vi. Videre i tøyne dømerne lagt et sett. Høgni legger inn til sjur som venter seg og spiller Boa Hermansen pura leisan. Langar til. B60 vinner 2-8. Og tøyne til røntene etnastadja Tommen Kvite. En kjær kommissir som gjør luften i til line som strøyes for ikke å flytte ned i næst beste daldene. 0-2 Vestur i 8 Tommelinen, vi taper noen dottet tar ned i 8. plasset. Polen Poulsen sender lenga bort fram av UF-halvna. Johan Simon Edmundsson fengar han og sitter bøynakjøs mot malen. Andreas Ganko kommer ut, men skått gir hardt. Dreima Brian Chabiotto trus 8-0. Men gleden til Heimalinen stokkot. Tøyta 13 minutter spalter bjøva Daniela Lægen av i høyre søye. Legger inn til Sinko som triller bøtten til Alexander Jovic som hugger til, en sånn perla, avgjørt en kandidater til mal i hesa vikene. 8-8. Det som etterværer fyrir halvdage finner bæg i linjen nekker fina malmølagar. Først ender en dente pura leiser inn i 5 metrene, skallar men Ganko størbjergar. Og hinn enda noen slipper Daniela Lægene til bæklinjene. Langar til, og Vlada Filipovic bjergar. Kaita for skjønnast av målagen fyrir stetjen, kommer inn i Brostein, men Ganko kommer ut og bjergar. 8-8 færrebær til halvdags at urslit og Jeffvenjaren Jan Simonsen ser ut til å være nøkter vi. 17 halvdager just byrjauer, Heimalihu fruspark i høyre. En dente gir kjøtt av, og Jeffvenjaren Snork svever og Jan Søymen for gå og tøya legge bølten til rattis. Og vi har velplasserer han skåtet, legger han på 8 trus framom, 2-8. Fringa førene langer fram av bølten og kommer også til nekrar naskar rønter. Bartal Eliasen stender pura leiser og skallar vi syne av. Adoya for lengt fram av bølten gav Kvik og alle verden kjøp i 8 trus latt spil.
og Jan Søyman også nærvi, men Ganko fotlar langt og bjargar. Halva tøyme løkter og gestene fer i allop. Daniel legger inn i broststein, her Niklas Johansen fettler Nenad Saric. Brottspark, sier dommeren Ransin Djurus og Bjottrusvenjaren Bill McLeod Jakobsen alt annet enn nøkter. Andy Olsen vil sette skjøta, men Vlada Filipovic vil lusja ned og bjargar. Høyast UF truste sønneste løtene, så det Toftamenn som nærmere enn truja sikre enn at fullføringar jauna. Tøy mjørskan av svengaskare renner Jan Søymon enn NFR fra veine, men Ganko bjargar. Formkurvan parkar en point opp etter Tofton, tar vinna 2-1 og ligger nå 3 plasser vid samme stiatelle som nummer 2, Víkingur. Og UF kommer nere etter hjørne etter syrien av AB. Men til sondalagsmenn som blir nekk bedre og flere fyrre nær vi i fyrrehallegje. NSÍ blegger bulten bort til Eknar i halve, Fystrøyen Arnbjørn Hansen kanona, skåder vil blokkere, og Barry Olsen smekkar til. Men Maynard Johansen stender å rette sted. Hans Paulus Samuelsen teker hotna i høyre søye. Arnbjørn Hakster og Maynard fra vippa bulten og pum. Brian Olsen kastar stort til Hans Paula, atter til Brian som legger en 4. Bulten kommer ut til Marna Djuro som langar til. Ta Weberten spurning om tøyna gestene finko hålla, og ta halve tøymi løkter brakta kjøttet med blas verstå. Hans Paula vinner bulten av mine. Arnbjørn reger vel. Udatter til Hans Paula som vi gjennom fraleggen skråte upplasserer Malvarian. 1-0. Fyrsta verilige røynten kjennes ui kom til halve tøymi løkter. Etter hotna fra Boa Løtjen røyna Potemkin og Jan Inge Petersen se, men innvid bulteren ikke. Bant etter dette sendte Jan Inge Potemkin av sted med skåte for synede, og tog skylder holddagsstøvan 8-0 til EB Streym. Og i 17. halda fargemasterne fram at trusta. Jalgrim reker Eknar i halve, snudde seg sjálvan så at Hans Paule fra bulten, og så gongt det kjøtt. Barur til Brian Olsen, som hekst til å spille bar, som får bulten fram i Malvarianon. 15 minutter lagt fra 17. halvdje, 2-0, og Møbrekan kjennes ut just en tyngre. Etter dette tog Runavikingar iver. Tar trusta og EB Streymur legger seg langt etter av bulten. Fruspark kommer i 4 ur høyre, Potemkin og Hagster, Gunnar Astøy holdbrekkar, og verjan for bulten av Vandaløy. Einar Hansen kastar inn i broststein. Omvis Potemkin for Klammet Olsen skåta, men om han 4. EB Streymur verjan for ikke bulten borster, på i løtjen finner Einar Hansen, temer han vid brinkene, og smekkar til. Og i tøyne legger Jalgrim Elter inn 4. Gunnar Astøy bokser bulten bort ut til Klammet Olsen, Paul G. Hansen taklar og dommeren dømmer brottspark. Oli Hansen vil sette skjøta og skårer trykk til endelig urslitet, 2-8 til EB Streym. HP i fyrsta målmuligheten distan. Bjarten Jørg sendte fra Benjaminsen, men fer ikke rettelig foten av bulten. Bærs 5 minutter i ferden av distan, Hotna, Marsson Hørk, skjuter, bulten kommer i Wichikabøyen, og så 8-0. Frøye og Habe Viasfølge. Víkingar høyde til å mesta spil i fyrrhollegje, og menn får inn i alle nærlister høljærstegi. Viskais i fyrrhollegje etnast av Víkingar få håla. Andreas Lav Olsen til Finno Justinsen, som får smekka bulten i nettet til 8-8. Víkingar blir av anna holleg ved normale etter bærs 5 minutter. Et lekk frysbarsk inn i 16 meteren, etter Finno Justinsen, som får lagt Víkingar 8, 2-8. Havnamenn får kjøtt jauna. Nekk på en av bultenen, som tog enda til Bjartna Jørgensen, som setter han hekneslige målet til 2-2. Et godt mål. Jeg har Marsen Olsen gjøres under løygar og gåra, og løtt og 17 i vant i affyr. Soltan og Andreas Lav Olsen arbeider vel sammen. Andreas rønner kommer til skått, men Streymur Rekvi Hansen forstekka vantan og hessen sinne. HP er en gilt av mulighet å legge seg 8 mot dyster enda. Karin Nilsen til fra Benjaminsen, men vi syner av. Antro og fløten tekker bra særsen i eknar henter, snudde Vutsjikaverina, og så har HP lagt seg 8, 3-2, og av Sygerskøls. Ser jeg gleder HP-ere,
så nu har lagt stora lunnar i mittlen C och hinner ligger nu i Vodafonedeildin.